Nå skal jeg vise en samisk flette. Det er en fletteteknikk der vi bruker 8 tråder. Og nå har jeg 4 røde, 2 gule og 2 grønne tråder. Og jeg har knyttet dem sammen her øverst, og jeg skal feste dem med en liten teipbit. Det gjør at fletten ligger stille på bordet, og det blir lettere for meg å flette. Sånn. Så er det litt viktig hvordan man fordeler disse trådene. Jeg vil ha de gule i midten, og så vil jeg ha en rød på hver side av den gule, og så tar jeg en grønn på siden av der igjen, og så til slutt en rød ytterst på hver side. Sånn. Ok, det ser litt rart ut her øverst, men egentlig så kan man bare sette teipen bitte litt lenger ned. Der. Sånn. Så er vi klare for å flette. Og da skal vi ta, vi skal gjøre det ganske likt som man gjør når man fletter med 3 tråder. Og det jeg begynner med er å ta tråden på siden her, ned over alle de andre og ned i midten. Så tar jeg tråden på andre siden her, skal se, over alle de andre og ned i midten, til og med over den vi nettopp tok, ned her. Og så fortsetter vi nå med en grønn på denne siden her, over alle de andre trådene, sånn. Og så grønn på andre siden, over alle de andre. Man kan løfte disse opp og holde de i hånda hvis man vil. Man må bare passe på at man holder rekkefølgen riktig her. Skal se, det var rød ytterst, var det ikke det? Jo. Så er det den røde sin tur over alle de andre trådene i midten på denne siden. Rød igjen fra andre kanten over alle de andre trådene over på denne siden. Så er det denne siden sin tur over de andre og ned på denne siden her. Ser dere at det begynner å bli en slags flette her nå? Over de andre og ned. Over de andre og ned. Over de andre her og ned, sånn. Jeg tror jeg skal prøve å løfte den opp nå og holde den i hånda mi. Sånn. Så er det grønn som er ytterst. Legger den ned på denne siden. Og så grønn her, ned på denne siden. Så du flytter de over alle trådene, over i den andre hånda di. Over i den andre hånda di. Det som er litt viktig er at ikke disse her bytter plass og sånn. Du må passe på å holde dem litt sånn flatt. Så jeg holder dem flatt oppå hånda mi, sånn. Sånn at ikke disse her begynner å krølle seg og bytte plass. Og det er alltid sånn når du fletter at det kan være lurt. Og i hvert fall hvis du har lang tråd sånn som jeg har, at du grer tråden litt med fingrene dine, sånn her. Sånn at ikke de floker seg her nede. Så er det denne siden igjen. Så er det denne siden. Denne siden. Og denne siden. Når man tar nå en gul fra den ene siden, og en gul fra den andre siden over, så blir det en sånn V-form som er gul. Dere ser en til litt lenger opp. Nå lager jeg en V-form som er rød. Og rød. Så er det grønn og grønn.
så er det rød og rød. Gul igjen og gul igjen. Skal se. Sånn. Disse fargene her er jo i det samiske flagget, i tillegg til blå. Og veldig mange samiske klesplagg bruker også ofte de samme fargene. Og ofte, spesielt på kanskje sko og sånt, så har de noen bånd som er knyttet fast. Og de båndene kan være flettet på denne måten her. Det finnes andre måter å lage bånd på også, men en av fletteteknikkene som de bruker er denne her. For da får du et litt annet uttrykk enn hvis du bruker bare tre tråder. Og jeg kan vise forskjellen nå, for jeg har nettopp laget denne også. Og den er laget med tre tråder. Sånn. Skal se, jeg vet ikke helt hvilken vei som er riktig. Jeg vet ikke om det er noe forskjell heller. Men dere ser at her er det bare tre tråder. Så det er liksom alle får en hver annen hver gang, på en måte. Mens her ser det ut som det er en V-form. Her blir det ikke samme type V-form. Denne blir litt annerledes. Den ser kanskje, den blir litt mer tilfeldig, mens den her ser veldig ryddig ut. Her er det V-former. Den ser liksom ut som den er laget kanskje på en annen måte. På baksiden er den også helt lik. Så den blir veldig sånn ryddig og ordentlig. Og den går jo selvfølgelig an å lage med masse forskjellige andre farger. Kanskje man kan til og med prøve, jeg har aldri prøvd det før, men prøve å ha trådene liggende litt sånn mer tilfeldig. Da blir det ikke like ryddig og fint som her, da blir det ikke sånne V-er, da blir det mer tilfeldig sånn som den. Jeg håper at dette her var en enkel beskrivelse av hvordan man gjør det i hvert fall. At det ikke blir for vanskelig for dere. Man tar alltid den tråden som er ytterst, flytter inn. Og ytterst på denne siden her, og flytter inn. Krysser liksom over. Krysser over, og krysser over. Så blir det sånne V-former. Skikkelig fint blir det.